Vekstfaktor et godt verktøy når du skal ta og legge til eller trekke fra en bestemt prosent av et tall. Dette vil gjøre mye av regningen med prosent mye lettere, men det viktig at du skjønner hvordan det fungerer når du skal bruke det. Når vi skal finne vekstfaktoren til en økning, så tar vi 1 og plusser på prosentfaktoren til økningen. For eksempel hvis at en økning på 10%, så vil vekstfaktoren være 1 pluss prosentfaktoren til 10%. Og prosentfaktoren til 10% er jo 10 delt på 100, som 0,1. Og hvis du tar 1 pluss 0,1, så får du 1,1. Så vekstfaktoren til en økning på 10% 1,1. Og når vi vet vekstfaktoren, så kan vi finne den nye verdien på en vare veldig lett ved å ta gammel verdi og gange med vekstfaktoren. Si at du har en timeslønn på 80 kroner i en butikk, og så får du beskjed om at timeslønnen din skal øke med 15%. En enkel måte å finne ut hvor mye den nye timeslønnen din å bruke vekstfaktor. Og vi finner først da vekstfaktoren, som vi kan kalle for V. Den blir da 1 pluss og så prosentfaktoren til økningen, og da 15% den skal øke med, så det blir da 15 delt på 100. Det blir det samme som 1 pluss 0,15. Og 1 pluss 0,15 det samme som 1,15. Så når vi skal finne den nye timeslønnen, så tar vi den gamle, som var 80 kroner, og ganger med vekstfaktoren. Og den da 1,15. Og tar vi det på kalkulatoren, så får vi at det her blir 92 kroner. Og det her veldig mye lettere enn for eksempel å ta og finne ut hvor mye 15% av 80, og så finner du ut hvor mye tillegget og så tar du tillegget og plusser på den opprinnelige lønna. Da vil du få samme svar, men i mange tilfeller så den prosedyren her mye lettere. Vi bruker også begrepet vekstfaktor selv om noe synker i verdi. Så hvis for eksempel en vare som kostet før 150 kroner satt ned med 25%, så kan vi gå fram på akkurat samme måte, men nå skal vi ikke ta og plusse på prosentfaktoren, nå skal vi minusere. Og da blir det 1 minus prosentfaktoren, som 25 delt på 100, som det samme som 0,25. Og da får vi 1 minus 0,25, og det det samme som 0,75. Det da vekstfaktoren. Og den nye verdien på varen vil da være den gamle verdien, altså 150 kroner, gange med vekstfaktoren som på 0,75. Og tar vi det på kalkulatoren, så får vi at det 112,50. Og det da den nye prisen på varen.